Hei, hvem har vi her? Vi har ei ku som er nesten eksotisk. Hun bor på Sørlandet, i Vågsbygd, noen kilometer utenfor Kristiansand sentrum. Her bor det 25 000 mennesker, og bare en av dem er bonde. Her er han. Magne Thorvald heter han. 14. generasjons gårdbruker på Bakken gård. Her på tunet bor han Magne Thorvald med kona Grete, tre unger, griser, sauer, hester, kalkuner, høne, og ikke minst 21 melkekuer i et splitter nytt fjøs. Her har de utsikt til Flekkerøya og Sørlandsidyll på alle kanter. Kuen på bakken er sosiale dyr. Det er ikke så rart. Noen ganger setter nemlig bonden av en dag og inviterer hele bygda på besøk for å se hvor melka kommer fra. Noen dager kommer det skoleklasser og barnehager innom. Det synes han Magne Thorvald er fint. Han ser ofte barn som blir stående tett inntil en liten kalv, helt oppslukt i sin egen verden. Dyrene gjør noe med oss, mener Magne Thorvald. Selv blir han aldri lei av å være sammen med kuen sine. Alle har sin personlighet, og Magne Thorvalds jobb er å sørge for at alle er friske og fornøyd. Og det er kanskje ikke så rart at de er fornøyd. Det er ikke alle kuer som kan gå ned til stranda og kose seg i en sånn sørlandsidyll hver dag. Ungene på gården er i alle fall fornøyd. Masse høye hopp i med venner som kommer på besøk. Mange dyr å bli glad i. Og selvsagt mye god melk. Laget med kjærlighet hjemme i Vågsbygd.